I natt har vi sovet i en ubebodd leilighet, men noen har de som leier den bort til oss da, har lagt fra seg frokost som vi kunne få. Den var kjempegod. Croissant. Croissant. Med sjokolade. Bueno, må bueno. Muchas gracias. Un beso. Hasta otra. Alberto. Crut Alberto. It's our choice. Her kan du få hjertekake, eller nonnebryst. Nice. Tiempo es una puta mierda. Jeg eter ikke toffe. Så sier alle hva. Toffe is good. It's good for your body. It's protein. I faen om jeg skal si toffe. Hvorfor ikke? Fordi det smaker jævlig dårlig. Hva smaker det da? Pikk. Salad is good for your body. You get strong legs like me. Strong, strong. The audience in Logroño was the best audience. Omar, Eduardo, Guillermo, Pablo, the dad of Pablo.